Yes, Skjerve. Ja. Da skal vi ta en liten rask titt på hva du absolutt trenger som nybegynner innenfor ørretfiske, fluefiske. Ja. Ja. Da skal vi starte med fluestanga. Ja, det må du ha. Det må man nesten ha. De aller fleste da velger jo til ørretfiske, i hvert fall i vårt område, en 9-fot klasse 5 med en flyteline på. Ja. Det er liksom, det er standard. Ja. Det er jo et trygt valg da. Det er et trygt valg. Ja. Fra fluelina så kommer man jo videre til da fortommen. Så da er det lurt å kjøpe et par sånne ferdigtaperte fortommer med tippetspoler til i litt ulike diametre i forhold til hva slags flue du skal ha, eller hvor lang fortom du vil ha. Ja, ikke sant? Det kommer da utenpå fluelina. Ja. I enden så må du nesten ha en flue, og da er det greit å ha en flueboks og oppbevare fluene i. Nå er jo denne tom, men Ha fluene der. ha fluene der. For å få flua til å flyte, hvis vi fisker tørrflue, så er det lurt å ha noe som impregnerer flua, eller tørker flua, begge deler igjen, som den gjør da. Ja. Der putter du rett og slett bare flua oppi og dypper den litt, og så drar den opp, blåser på den, så er den tørr. Ja. Og Genialt produkt. Det er genialt, ja. Det er jeg helt enig med deg. Skal vi se. Sånn. Og så har du, for å gjøre hverdagen litt enklere når man først er ute i hvert fall, så har du en klipper. For det blir jo litt fortomskift og sånn. Og da å ha en klipper som er lett tilgjengelig, det er, hva skal man si? Ja, Det er viktig. Ja, det er faktisk viktig. Og det er... Står du der i en situasjon med en fisk, og som fisk, når den står og vaker, så blir du stresset. Ja, Sånn er det. Du vet ikke hvor lenge han vaker. Nei. Veldig fint med en verktøy. Da er det greit å ha det lett tilgjengelig. Ja, enig. Og når du først har fått fisken, så er det greit med en håv. Helt vanlig håv. Og en peang, som det heter, en tang rett og slett, for å fjerne kroken fra munnen på fisken skånsomt. Ja, det er viktig. For du fisker kanskje noen steder der det er regulert, og kanskje ikke det er riktig størrelse på fisken eller et eller annet, som gjør at vi må sette tilbake igjen. Helt riktig. Ja. Og til slutt så kan det være lurt å ha en sånn type pack som det her. Dette er en hip pack, så den bærer du rundt hofta. Du kan også kjøpe en fiskevest eller en chest pack som du har foran på brystet. Men et sted å oppbevare alle tingene, det er veldig fint, for da har du lett tilgang til alt du trenger på den turen. Ja, det er... Mer er det ikke ting. Det er ikke mer. Det er ikke mer. Jeg tror det var 8 ting de ramsa opp, Ja. og alt ligger da... Og så kan man jo kjøpe seg en bellybåt, man kan kjøpe seg en vadebukse, vadejakke, Ja, det baller på seg. masse capser. Ja, det baller på seg. Ja, det kan det hvis man har lyst. Ja, kjenner til det. Ja. Ja, det er helt fantastisk. Helt nydelig. Takk for tips. Og resten, eller alt av produkten du viser fram nå, den finner vi nederst i beskrivelsen i filmen. Så er det Det bare får å vi. klikke seg inn og handle. Yes. Yes.